Hei sånn sammen, hjertelig velkommen til en helt ny sminkeblogg med meg her i dag. Hvis du vil se hvordan jeg kom fram til min Bellegott-inspirerte antrekk til fest, så se gjerne videoen som jeg legger ut i speed fra meg her nå. Thank you.
da vil jeg egentlig få takke meg, og så håper jeg at du ble inspirert til å gjøre din egen pelagog-inspirert look, eller en annen synskarakter, for det veldig mange forskjellige du kan velge mellom. Men inntil videre så vil jeg bare få takke meg, og så ses vi snart igjen. Sol, sol!